da går det ikke sånn. Nei. Det er ikke sånn. Det er ikke sånn. Det var faen meg urett, det. Den løste ikke ut. Det er rekorden min. Faen. Se på den. Ja, ja, ja. Skikkelig haka fisk. Ja. Oi. Faen. Se på den, da. Den skal i hvert fall ikke ut igjen. Ja da! Se på den! Se hvordan den svelger! Grattis! Fy faen! Det er fisk, det! Det er fisk, det! Fy faen! Det trodde jeg ikke var ørret, altså! Men jeg skjønte når han kom inn av deg. Nei. For da har begynt å skru ned, og det gjør aldri fint. Jeg gjennom, vet du. Vent deg litt, så skal jeg... Se på det, rekordfisken din! Ja,